Ja, kvart Rachel's Vineyard? Rachel's Vineyard en tjeneste som hjelper menn og kvinner som pånest av fostertøker. Det gjør nekv gode råd, og det eisende møvleika at luttake i en retreat eller vikskifte. Her hver man kan sette år opp på sine regntur, og så kan man arbeide i djekna. Alt det kjensler som hører til, ta sorg og alt annet som man opplever. Og det imiske opplevelser og imiske møvleik og djekna vikskifte at arbeide vi såret, og kom til et sted hvor man opplever grøying og man opplever et nytt forhold til tøybattene. Og Rachel's Vineyard var stående i halvt til 1946 av en kvinne som heter Teresa Bork. Hun en psykoterapeuter og en psykologer. Og langere til hun var studenter. Hun hadde en balkon skulle arbeide vi. Her var nok 20 kvinner som hadde anoreksi. Og hun fann ut av at det hadde et felags, eller nutje, ui, hese tutje, hadde haft fostertøker i sin bakgrunn. Så hun far til hennes supervisør, og hun fortalte honom at hun helt at fostertøker var en større parst i tar liv og tar problemet det hadde i det. Og hun var sendt etter til hus, hun fikk et vite at hun var bare en student, og hun visste ikke, hun skulle konsentrere seg om sin oppgave. Og hun fikk ikke gjøre mer ta, men hun gavst ikke, hun begynte ordentlig lære mer, og tåse mer, og arbeide vi, kvinner og menn. Og til endens sette hun Rachel's Vineyard på et gange. I fyrstene hun hadde ut over en 13-14 viker, og folk kunne komme hver timer, en vike, men det var ikke lett. Så til endens hever hun gjørst et ledde vikskifte, og hun hever arbeid så en ta vi kvinner og menner som pånest av fostertøker. Og nå Rachel's Vineyard til begynt i Amerika, og nå det så sterk at det et finne i Korea, i Ireland, England, USA, Afrika, nekvland. Og her flere 100.000 kvinner og menn som hever finnes hjelp. Så at her eisende menn som begynner tåsrom på inne tjasser. Vi kvarst til sistjen til et anker som hever haft fostertøker som familie. Det kan være ommer og abbe, sjukersyster og lakner. Det nekv imisk folk som luttaker i Rachel's Vineyard. Men det først og fremst for det som pånest beineleis av fostertøker. Og hvordan jeg kommer opp i Rachel's Vineyard? Jeg hadde det begynt i 2000, at jeg har alltid hildt at fostertøker var skreift, at jeg tjener kvarst, at jeg har fått bøten etter kvinner. Men jeg har ikke ordentlig hukset om hvordan det kan række under. Men i 2002, men jeg les en grein, begynte jeg å høre om et som heter Silent No More. Og jeg begynte å høre om Rachel's Vineyard, og jeg visste ikke hva det var for noe. Men jeg fann ut av at det var samband med kvinner som har finnet fostertøker. Og det begynte at motmæle i Amerika og i Tyskland. Og det begynte å finne sin rødt, og begynte å tale at hva fostertøker har gjort innen å løyve. Og ta her Rachel's Vineyard, ta navnet sitter fast. Og i 2002, jeg var i Rome, jeg var til en større fond, og her møtte jeg en av okre sistre som arbeider ved Rachel's Vineyard i Amerika. Og da kunne jeg begynne å finne ut av nekv mer. Hun fortalte meg om det arbeidet hun gjør det. Men jeg fikk ikke gjørs mer. Og da jeg var så heim at nå, jeg kom frem til at faktisk jeg har anker i min familie, ikke tatt familie, men anker, som har haft fostertøker, og som kjente til en som arbeider ved Rachel's Vineyard i Irland. Og hun gav meg telefonnummer til henne. Så jeg ringte til henne, og da begynte vi å få sammen, vi begynte å skrive etter og frem. Og hun var hovedtidsen til å komme til Føroyar, men akkurat da var hun ikke møvleker. Jeg har ikke samband med folk, og jeg har ikke penger. Så det eneste jeg kunne gjøre, jeg begynte ordentlig å huske om hvordan jeg folk ganger rundt i Føroyar og pånest av fostertøker. Og hvordan måtte jeg ha det. Og jeg begynte faktisk å be for øttelteg i Føroyar som pånest av fostertøker. Og det faktisk gjør det jeg tror i 4 år. Jeg har eisende be god om å lete noen hår opp, hvis han ville ha Rachel's Vineyard til Føroyar. Og hver jeg fer hessene konene spurte meg hvis det var møvleker, jeg fikk ringe samviske, tror jeg at jeg har ikke møvleker.
Og så i 2006 får jeg provite fund i Hotel Hafnia, og jeg navnte Rachel's Vineyard. Men jo, jeg kjente til Rachel's Vineyard, men jeg fikk det fornemmelse at man hadde ikke bort til i Føroyar. Så helt ok, det ikke særlig hodtidsen kanskje, det rigger ikke her. Men så hadde vi en pause, og så kom Hilda opp til meg, og jeg leimer det ikke. Han sier, Maria, jeg kjenner til Rachel's Vineyard. Og jeg har navnt til kone i Irlanda, som heter Bernadette Goulding. Så heldur du at Bernadette har tømt å komme til Føroyar? Hvis provite har stol henne. Og jeg sier, ja, ta rockne vi, og jeg skulle finne ut av og ta seg i Bernadette. Og ta stått og ta langt av tog at Bernadette kom til Føroyar, og i 2012 halte jeg. Og det faktisk provite som har stole okken, for at hun kunne komme til Føroyar. Og hun begynte å ta oss om Rachel's Vineyard. Hun helt flere forelester, og hun har jeg har en 4 dager ved henne, så jeg lærte rettelig nekv. Hun tar oss om så en ekne løyv, og hun har eisne finnet fostertøket, og hun var 19 år gammel, og hun pointest forferdelig av tog og gjennom nekv år. Men hun har opplevd nekv grøying og gjennom Rachel's Vineyard, og i det stender hun 4 Rachel's Vineyard og i Irlanda. Og fra ta av tok vi den avgjør at vi ville gjerne ha en Rachel's Vineyard vikskifte i Føroyar. Men for at kunne gjøre det, da første vi skulle gjøre jeg og Hilda, vi skulle luttake i en Rachel's Vineyard vikskifte. Og så får jeg ta sommer hjem til Irlands, og jeg luttak i et vikskifte i Ireland. Og så kom jeg etter, og 2011 hadde vi akkurat første vikskifte her i Føroyar. Og så en tag har vi et arbeid særlig vi helt at gjøre ta bådskap videre om Rachel's Vineyard, om ta poening som kan fylkes av fostertøker, og hver man kan finne grøying, og hver man kan finne hjelp, og hver man har bruk for hjelp og grøying. Og så her stender jeg nå i det, eller sitter jeg i det. Ja, og så det hvordan jeg kom inn i Rachel's Vineyard. Så var det helt lenge, hvis vi kan begynne med meg selv om først, som ung jente eller ung kona, at jeg yngste mer av få barn. Men det viste seg at det gikk ikke så godt, så at det første trudde graviditeten er jeg fosterlåt. Og det resulterer i tog at jeg ble irriteret av å få vite fra lakten og sjukrasysteren at det å få fosterlåt, det å miste seg bad, det gjør det ikke nekt, og det var ikke at alle badene likevel. Og bare at han tanken gjør det til at jeg fikk for å huske om hva det egentlig finner jeg. Men så igjen til har vi så funnet ut for velskapte dronjer. Men da jeg kom til Botswana, da fikk jeg atter kanskje sindre en sjokk av å komme her til at vi gikk skola, en malskola, og lirer ut tog var at vi ikke hospitaler og vi ikke fangsel og annet. Da vi kom inn i fangselet, da kom vi til en adult, hvor det var nekker unge jenter. Og jeg spurte hva disse unge jentene gjør det, og de ikke så at det kunne være kriminelle på nærmere som helst måte. Jo, det hadde fram fostertøk. Nå, sier jeg, for man fangsel for det. Så kom vi inn til en annen adult, og her var det noen kvinner, og det var sånne eldre kvinner, og så sier jeg, hva gjør disse gamle koner her? Det så ikke ut som noen fittar ommer. Nå, det hadde det som var videre frem til seg fostertøkene. Og det var så lykkes som atter byrjan kommer til å si, altså, hva det for noe? Altså, det er ikke bare noe, at det er simpelthen noe som vi må gjøre noe vi. Da jeg så kom til Føroyar og for på i Provita, så var det vi tog oss nu for til kvinnorna. Tog at jeg pointe så nek av mine fosterlat, så tenkte jeg så mot her kvinner poinnes øysene at her var tidlig fostertøk. Og tampoinen til hesen kvinnen, hver feie lykkes som hjelp til at finne til hvordan vi kunne hjelpe dem. Og den første bøken som jeg les, som jeg fikk fæter i Afrika, det var en som heter Terry Selby som skriver dagen etter fostertøket, hvor han snakker om stress at han har fostertøket. Og her sier han med annet til hjelp å få, til vån å få og til grøying å få.
Och det var lukka som det som jag också, ja, det var det. Och så kom jag i samband med böckerna Forbidden Grief, som är böcken till Therese Börk. Den här böcken här. Och så är det som Maria säger att jag funnit i havn, hon nämnde till Vineyard, då tänkte jag, heter akkurat det. Heter det som är inte och som jag har bruk för att få en ära kvinna vi och jag som kände till Rachels Vineyard. Och så kommer vi till gång vi är till 2006 och 2012 det var i Orlando till det första vikskift. Och jag var så heldig att det första vikskiften här att jag östnen kunde få gröing för de fosterla som jag har haft. Själv om det inte är det som Rachels Vineyard ständ för. Det är för kvinnor och män som har framt fostertöka. Och också att jag kunde få sådana gröing för det, så må vi göra något vid det. Och till bete var provida i Føroyar så ahoa och i sån här att har östna hjälpt jag och gav oss pengar till att kunna föra igång till Rachels Vineyard. Och det är mycket tacksam för det, tror jag. Här som pastoren är något som vi virkelig må göra något vid. Och det första vikskiftet visste jag att det är bruk för det och kvinnor och män i Føroyar har virkelig bruk för det att få gröing. Her kunde jeg si, jeg nevnte det, jeg begynte å bli ordentlig nekv for det som påinnest. Og det som var nok så snedig der, så knapplig begynte folk, i tåseber vi onker helt annerledes. Så begynte onkeren å si vi mer, jo, jeg har en vinkone, og hun påinnest så nekv av fostertøker, eller jeg har en sisterbatten, eller det er onker jeg kjenner til. Og faktisk det som jeg gjør det ofte, så jeg sier, hei, du tømte ikke for meg bare et fyrenavn, et leit navn, og hvis det tømte ikke, så var det fint. Men det var som var snedet, folk begynte å vende seg til meg, da jeg begynte å bie. Og eisen tar vi tvinget å vite Bernadette skulle komme til Føroyar. Han sier vi mer, i Irland, han sier folk det var så ordentlig bensjen at si fra at jeg finner ikke fostertøker. Og jeg hadde faktisk ofte det største forhindring, at folk så bensjen at si at jeg har fostertøker. Men det som jeg begynte å finne ut av, jeg heter Karst, vi er en retrette, så jeg fikk en fornemmelse av, og kanskje jeg kunne sagt til henne, kanskje kjenner hun til onkeren. Og da hadde det hendt flere affærer, da viser seg at faktisk hette kone, var en som faktisk har haft fostertøker. Så jeg følte ordentlig at faktisk Gud har leit meg ut av dette arbeidet. Og ta Bernadette har det hatt det her, han sier, det hender ikke. Han sier, kvinnerne som har finnet fostertøkker, det kommer ikke opp til en nonne og forteller henne. Men det gjør det åpenbart. Og det gleder meg, tror at jeg vet at det første part av en prosess er at begynne at tåre at ha anlitt av onkeren, og bare sette året på. Men jeg held det var nok så snedet. Og så jeg har hørt om så nekve kvinner her i Føroyar, som påinnest av fostertøker, og beineleies. Jeg kjenner eisene nøkker til, som sier at de har ikke påinne, men det kan vise seg at nå faktisk tar man for ordentlig arbeid vi tog. De har påinne, men man behøver korset vekk, til man har brukt seg en orsker oppe av akkurat andre, for det ikke husker om hva det har hendt. Men jeg er kommet til den nye stoven nå, at det er rettelig nekv som påinnest her. Et annet så kan jeg si, jeg fikk eisene hese bøkene, da jeg sett meg i samband med den nonna som har til akkurat nonnefellet i Amerika. Hun var så god, det første hun gjør det, hun sendte meg bøkene. Og jeg var så glad for å få henne, så jeg faktisk, det som jeg kom frem til, var nekv av mine tanker og nekv av mine spurninger, fikk jeg svar for det her. Og faktisk, jeg har vært at det rette lei med mine tanker. Og at eisene særlig, at det er nekv kvinner som påinnest. Og det som vi kom inn av eisene, at det er nekv kvinner som man tåser om at kvinner skal ha rettledd velge. Men det som tar viser seg ofte er kvinnerne faktisk får ikke vel, så de får ikke møvleker, og de får ikke gode opplysning. Da hever man ikke et vel. Og hadde kom ordentlig fram her. Men i Amerika er en annen sak, da kan man bare føre fostertøkere nær som helst. Det brøytes nå, men det var reallig nekv at jeg fann mine tanker i bøkene, og jeg lærte øysene ordentlig nekv av å lese bøkene. Så vi kunne anbefale bøkene. Hvis onker vil ordentlig sette seg inn i hva det dreier seg om. At det virkelig godt. Ja,
Och självande så har vi också gjort man nekvar holaingar om det här Føroyar och fostertök att vi snackar om att nekvar att en bok som vi har läst det kommer ärstan från Amerika. Men efter handen så vidare vi då att kvinnor i Amerika tar få på inne, kvinnor i Afrika har på inne och förska kvinnor får ösnen på inne av att främja fostertök. Och här är vi inte analys. Globalt är vi lika salaliga får vi moin och på innan är lika stark så man säger kvar i landet vi bygger i. Och tar hålänga som är har just mer ösnen till det här så Maria kommer sen in att Florida kom fram till henne och sa att det att vi utsätter för fostertök eller att det fram fostertök. Kan är ganska vara en synder är stöv kan inte ha finns så några vidare själv men kanske finns det vidare det är stand från att onkel som heter fostertök. Så vi ska minnas till det att det är i senaste 20 åren 800 fostertök fram till i Føroyar. Och det betyder så att det gänger 800 kvinnor i Mittelnocken. Och vi möter dem i bindeklubbarna, vi möter dem i föreningar där och vi möter dem i skolan och i samkommunen och där är också om det ensamma som dessa kvinnor östne må føla av att här heter lönsamt och att det visar sig östen tar vi läsa så böckerna hur skammen är en pastor av det att ha fram fostertök. Och här kunde man se faktiskt Hilda och det har Bernadette Eisner funnit av. Hon har leit en 2,5 vikskifter så hon har begynte. Och det är faktiskt det som är ordentligt avhörd är reaktioner är ta samma. Hvis man är en tryckfande eller en inte tryckfande. Det är ofta folk säger och hvis onkel får skam till bara tog ät. Det i samkommande tås så harskt eller om fostertöker att det tog men nej det är Eisner kvinnor från örum troa balkom. Slett ikke kristner, og eisne ateister og agnostikere som har vært vikskiftet til henne. Hun ser akkurat det samme reaksjon på fostertøker til øtlen. Og eisne kvinner som har ikke trygg komme av vikskiftet, og de får vite jo at det er en andlig vikskifte, men faktisk de opplever eisne nekv grøying. Og nekv av timen eisne opplever Guds tjavere for det første for sin liv. Så jeg hadde det rettelig spennende. Ja. Rettelig spennende. Och det är nämligen spännande tror jag att det här är något som är så tjökntrönjande viktigt att vi ger hjälp östen ut i andliga personer tror jag att tar vi snackar om fostertök så snackar det om dig. Och det är något som ger också en ötta östen och ta filter oss en ötte vi här vi fostertöka. Och den ötten har vi östen ringt vi att vi håller oss till. Och ganska tog jag att ta andliga pastoren blir den djupaste gröningen som vi kunna bjöa folk till. Tog att det är kvarset Ela till Maria som kommer att ge sig gröningarna men det är Gud som kommer in och han kommer att nämna vid näka som inte människa kan nämna vid. Och här kan faktiskt jag säga att för 2-3 veckor sedan är tås till en psykiatriker, en läkare. Och hon är i Danmark. Och jag hade det var rätt intressant. Hon är onkel som specialiserar i tånglinta. Och jag spurgade henne så, jag känner du till Rachel's Vineyard? Och hon kände lillsyster till tess. Men det som hon säger vi med är ordentligt och hållvärst. Hon säger, henne rent om. Ta ringaste att slä av tånglinta kommer från ur fostertökar. Kvinnor som har finnet fostertöker att det är påinnest av tånglinde att det är att det tar en ordentlig särlig behandling. Och hon är faktiskt en tryckfande själv och hon säger faktiskt jag ber det först och främst att förbereda in i en kyrka och låta sig bara ni vill gode. Och jag säger men kvart visst är ateister. Jo, jag ser det samma. Då han säger det är inte annan väg ut att begynna att handla och begynna att hjälpa folk och jäkna. Att det är större än som Hilda säger. Det är inte eller hon och det är en så djup sorg och det är så ringt att närsta vi att det faktiskt ofta det är bara Gud som ska komma här till. Så jag hade haft det rättligt avhörd. Tog att det är några psykiatriker som menar att här folk är inte sart men det kommer mer och mer upplysning fram nu
och mer kan det vara gjorder som faktiskt bender av att kvinnorna är rättliga sart. Men det är ofta nog så ambivalent att folk vet ju inte ordentligt kusse. Så är det ordentligt avhåvars vad hon säger. Och eisne för kanske professionaler att veta att här är ett ambo vi kan eisne bruka. Vi kan eisne ta till okken och be kvinnorna affär av vikskifter. Så ja. Och absolut det är eisne till att det som mitt eisne har bruk för och just här till att kvar är och omsorgan för just kvinnorna. Så att jag har just kvinnor säga fra att det har röpt om att bjärka batten men ingen hörte kvinnorna. Och som har enklat det att det har varit gjort, men här var ingen som lustar i. Och så också jag, ja men kvar är vi alltså, och kräkvar vi dock bara att gardinerna, eller röpa vi samman vid fjölpene, alltså hon själv valta och hade pryseren. Och det ensamma som dessa kvinnorna då vi är lika som att sätta sig in med östne. Och så heter det här att vi är sett till folk, heter tøyarskoj. På nu, och då skulle vi östne handla på nu. Och det också blev det sagt att ja men kanske till att nu det var lättare för att ta värd inte fostertöka. Nej, men det är nämligen här och nu vi det sett till att virka och vi är sett till att ta sig uppgåvor upp som det inte vänner. Uppgåvor som god till att lagt rättes för oss. Yeah. Och då är det så viktigt att vi känner våra uppgåvor. Och så inte ganska också om det som gick undan någon att det var lättare att ta emot. Så det kan hända att fostertök inte var så skönlig, men hon var här och inte ta. Så det är inte ett nytt fenomen. Hon har alltid varit, fostertök har alltid varit. Men jag husker det här bara nog så utbrett nu i våra samhällen. Så nu har vi ett fria fostertöker. Och det är godkänt, det är legalt. Så det är lättare för en kvinna att släppa fram en till att få en fostertöker. Och jag hade ofta, det får inte nå mycket av tøy att huxa i jäknom. Och tar man läser böckerna Forbidden Grief och här hon talar om Amerika, alla regnar hon har haft i Amerika, men jag har talat med kvinnor i Irland, jag har kvinnor i England, jag har kvinnor i Føroyar, så jag har inte grund till att huxa det här analys. Och det är några ting som hon sätter sig för och jag kanske kunde för in och lite dra här. Hon säger för det första, ja, som Hilda säger, man har rävliga löjt om kvinnorna som ströjast vid fostertöker, att något är finns det. Och hon säger ofta att här frysting är att man vill inte ta det upp. Man vill inte ha en gå en check. Tog att här jo man nörste vi näck för känslor som sorg, som ringa samviske, som skam, som folk som anger kan det gjort. Folk som är harliga dömt, allt möjligt. Men som Hilda säger, det är tydligt att ge här så kvinnor och män en röd. Så det visar sig nu eisne at det er mer og mer menn som kom fram eisne som pånest av fostertøker. Og ringt som det er tja en konefolk, det er en verre tja mannfolk. Så kvinnorna ofte til doer bedre, ene for at det endelig velge at ta seg, til doer bedre sette åra på sin kjensler og handle sine kjensler. Men mennene, til doer det ikke ofte. Og her er nek stoltleiker som forhindrer heimen. Og eisne at ha mannlige rolle faktisk er et verge til som herne går i. Så det är att en manfolk har varit en part av en fostertöker. Det faktiskt det vill säga att han har gjort sin uppgave som en manfolk helter. Så det kan göra rävliga ringt till manfolk att komma här till att det tar sig. Men det är manfolk nu som begynner komma fram. Och mer så. Och här faktiskt är eisne en bok som eiter, och det faktiskt vi har två böcker här. En som eiter Redeeming a Father's Heart. Och här är tutsi söver om män som har en part av fostertøker. Vi kvørst, de har kvørst en kvinner ut og i støve, vi har switchet henne, vi har betale, eller vi har sier, hva du kan ha til tøyne avgjør, du gjør hva du er det beste. Eller vi kvørst, de vil bjerge løyve til battensøyt, men de fikk ikke sagt. Så her er tutsi søver som er ordentlig spennende, og her er en træt som heter Fatherhood Aborted. Og her er eisne kusse til avvarsker mennene at få fostertøker. Og her er eisne flere heimesøyer nå man kan finne. Så jag hade vi skulle inte vi tog sig mest om kvinnorna men kanske det räcker kvinnorna först och främst. Men männen är eisne här och pånest. Och det som är som viktigt är att vi ser det att männen och det att vi det finns färre mannen och det är viktigt att männen eisne kommer vi och säga vad det ger vi tar.
tog att det hjälper oss ta ensam som kvinnan kommer i. Tog att några kvinnor tills alla skönast så är det kvinnan själv som ska lycka barnen. Det är kvinnan själv som kommer att ta avgörande. Och några kvinnor följer det har det upplevelse av att det är ensamallar tog att de som de helt för att hjälpa dem och stanna vid torali. De var i skär. Och här har en som heter Karen Britt Larsen skriva en danska bok, nu var det engelsk, men hon skrev en danska bok om nämligen heter här vi tar ensamma och tar för ösmöll uppa borre och så och det att hon och känslan av att hon var ösmöll om det. Och så vet att det är 1000 nära kvinnor som kanske har akkurat samma upplevelse som är otroligt viktigt att män också kommer på banan här. Tror jag att det handlar om kvinnor och män. Så var det också spurt, och det var spurt av präst också, hvor blir det ikke prætika også om at det vi fire fostertøk, hvor får vi ikke tannveien inn, og det er en liten økte her, kanskje, og kanskje en også som vi må ta fram, til at tåsa om fire fostertøk, kanskje det ligger nok så tatt på å si, ja, men så tillader vi til at det bør vi, just det? Men det är nämligen det motsatta att kvinnor och män som har varit vid till Vineyard. Här var fyrtjövning och gröjning. Det är rötten till att ofta batten. Det är rött. Och det är det som vi skulle virkelig hålla fast på. Att det är det som blir rötten till att ofta batten. Och det är det som kanske man bröta förgör ösne. Att det är virkelig det är något som får gröjning och fyrtjövning som kommer fram. Och här tar faktiskt i bochen, hvis vi får efter här, Bernadette, Teresa, hon tar sig ordentligt näck om att så ofta man får human gå to have ett liv framför det och du kan få battna sattna ett to have it raw nu och det är isna näck kvinnor som får vita att man har att det står avger det är bara en klump i bochen det är inte batten. Men faktiskt hon understryker ordentligt näck. Han säger att välja att hålla i battna och att välja att få fostertöcker att bo är lika stora avger och bo har lika stora konsekvenser. Och hade kan inte vara sagt nå harst att han säger att väl är att ha batten eller att uppleva en fostertöcker. Och ja, som han säger, bäge är livbrightande upplevelse. Och hon säger att det är näck kvinnor som faktiskt de skiljer inte vad konsekvenser kunde vara. Och hur så det kunde kanske ta flera år än det visar sig. Vi kvart har visat sig beina vägen, vi kvart kan ta 20 år, 20 år, 30 år, 40 år. Åren till ordentliga visar sig, eller året till skilje, att det faktiskt har begynt det här. Och hon säger att jag får inte nå mycket av upplysning om konsekvenser. Och jag kan säga själv att jag känner till 2 kvinnor som huxar om fostertöker. Och ta en fick här greinene och beina leis från mer. Och en annan fick en chans att ta sig vid en kvinna som pånest av fostertöker. Och bägge valde att hålla utsutbatten och är glada för sin avgör. Men det är näck kvinnor som får inte ta mövliker. Och det får särskilt, jag vet ut för henne rent i Amerika, men jag vet att det händer annanstans, att kvinnor släpper inte sätta det rätta spårningar. Och här tar man särskilt om kvinnor som vänder sig till Planned Parenthood i Amerika. Det faktiskt har en protokoll att hvis en kvinnor sätter en spårning, hon var vis till och stanna spårning, eller hon bara får vid nej, men du kan få hjälp. Men tata kommer så att när fasttöker så är hon inte hjälp att få. Så kvinnorna får ordentligt ofta, de får inte alltid ta upplysning till have rätt till och de får särskilt i samband med ta möjliga konsekvenser. Och ta visar sig nu här i nekva kanningar gjort och till dömes i Norge, Finland, New Zealand och Amerika. Och jag hade ett som enaste kvinna skulle få veta är att det är upp till 6 färre större möjligheter att en kvinna gör självmord att nå fostertöker än i samband med några andra. Och här är något man hör inte på. Och så kan man sätta en stor spårning med kvoi. Hvis en fostertöker skulle vara en lösen för en kvinna. Kvoi är så näck kvinnor och så näck större vande för att göra självmord. Och det här är ett töl som visar att här är inte bara något jag kommer vid. Han säger eisne att tar man välja en fostertöker och blir en fostertöker, att det räcker
nekv i okra vad är det kvinna, okra sexualitet, okra moralsk grundläge og eisen okra identitet som mamma. Det har konsekvenser i alle hesne øke. Og det nekv kvinner til dem som de har finnet fostertøker. De har følt at nå, de har en avvirskning av tarre rolle som mamma sattna. Det kanskje det benchen, at släppa ta battene og lette og til regne at varje batten helt for nekv, etter til føle at de du ikke slapper av. Det kanskje er for eisene misse hette her battene. Så det har vært nekv konsekvenser vi hessen her forhold eisene. Han tåser eisene til innan det få opplysning. Han sier ofte folk, kvinnerne får ikke noe mye opplysning. De får ikke noe mye opplysning om hvordan lengt de er kommet og tar graviditet. De får ikke noe mye opplysning om hva en fostertøker er for nære, hvordan det er fremt, hva det gjør i debattene. Og de sitter etter nå i alle hesne her spurninger. Hva var gjørst? Hvordan var det gjørst? Etter at de endelig kom av en grein, etter en mynd, så sitter de det hadde fostertøker. Så de får ikke noe mye av opplysning av det her. De får heller ikke noe mye opplysning om det konsekvenser. Og som jeg sier, Janne, vi først til å sette spurninger, men de får ikke en ordentlig svar på spurninger. Og han mener, og jeg faktisk er helt enig ved henne, han sier faktisk at det er en ordentlig brot av mannerettende. Så hver eneste av okken hever rett til å få opplysning, og fullt opplysning. Og vi først folk tår ikke gjøre opplysning til helde, men en kvinner, det var bedre at hun får ikke ha det vite. Ta var her ikke fri til å velge fostertøker. Hun klarer ikke å høre det her. Men hvordan handler vi kvinner til vi sier at de kan ikke handle det her opplysning? Det er bedre ikke gjøre det. Jeg halder vi gjør kvinner til baten. Faktisk, vi tar arbeid fra kvinnerna. Og han mener det er en størst mannebrot, ikke at kvinnerna får ikke opplysning. Og det er særlige kvinnerna, eisene som stender og ivest, har mest bruk for opplysning. Det er kvinnerna som ivest er til å få fostertøker. Det viser seg at det er eisene hese kvinnerna som pøynest mest at nå. Så jeg finner ikke opplysning, og jeg finner ikke under møvleiker. Jeg finner ikke styrker til et lust etter seg selv. Og sier, faktisk, jeg vil halde og i dette her battene. Jeg vil ikke ha en fostertøker. Og nekvar time en kvinner som jeg kjenner til som pøynest, det som de sier er, hei, jeg bare eit menneske stå vi mer, og stule under mer. Bare eit menneske sagt, veist du hva, jeg halde til å ta en skaiven avgjør. Og jeg får hjelpe til. Jeg vil stule til. Ta hei avgjør annerledes. Så mener jeg, hver er fri vel? Hver er akkurat fritt vel? Hvis vi får ikke hesten her opplysning. Ja, og det som er så forferdelig halt i øysten her til at kvinnan vil gjøre så ønkelig at hun ikke må få disse her opplysningene. For så for hun noe velge badene. Og det er vi så gjør det så ønkelige. Til øysten er vi en nye brød av akkurat kjølsvire som kvinner. Og det er något som vi virkelig må ta hånd om at den rådgivning som vi er given til kvinner i det, altså at hun vil gjøre fullfudja. Så det er fantastisk å luste til ungdom, og jeg vil sammen med ungdom om nemlig dette evne helt nere i tutsjende flokk, hver de som har haft AH i sin her, og har vært så for eksempel i lampa og vilja få vita møyra om dette evne, hvordan vel de er firerøyga, hvordan nekt de har vært ute av neten og se, og kunna se om, og hvordan nekt ligger her ute. Og nekt at det er periode her, det er nesten, jeg finner synder ilt vi har suttet at det er nok så rævlig det som ligger ute av neten som folk kunne få etter. Og tog halt det altså vi blir nødt til østene at djeva okkara kvinnor og mannen da hjelp det og gjøre omsorgen og på en ordentlig måte til rådgjøvingsene og til for ut og suttje et her til man kan nesten bli traumatiseret av filmsklippen som ligger som reelle i østene.
Och då är det verkligen viktigt att kunna för ut och säga vad ska till vånprisen här, det är en omsorgande prisen här. God kan också komma in och gripa in i det liv och det är fyrtjänk för det. Och när att tar man charten som vi läser om oss ner och tar vidare vid oss att vi blir motsagt, jag blir motsagt oss nu till blir ganska oss motsagt av att det ser charten det är så redan annat som det som charten för ganska en depression eller för andra ting som hänt och någon liv någon sorg och hela tiden ja. Och tog det ganska så ringt på att det är fostertorkan som gör att jag har vi ser charten. Men det är kvinnan tårer att jag eller mävren eller papen tårer att jag så löjve till att stäcka av, hitcha efter och så komma till oss så vikskifte som Vineyard bjöar nu och vi får bjöa att nu i januari månad. Alltså jag vet att jag vill pröva för en hitcha och så jag kan det är för något. Ja. Och jag husker eisne at du sier faktisk så kjøtt som man hever gitt at batten faktisk heilen langere begynne at takke imot at ta battene. Og jeg hadde hatt det, og jeg leser ene for en søve til en kvinne, hun var en ateister, og hun hever ordentlig sett seg nyer og rationalisere, og så jo hadde vært det beste leisen for henne, og at hun støtt at hun sånne fosterker, hun enda ut og en sorg, og hun har så nekve en ringa samvisk, og han skilte anskäfttøy. Og til enden svek han hjelp. Men at han sier, jo, men heilen kommer fra tøy at ha battene var giten og mer, min kropp var færen en gang vi et firereike, og jeg takker imot et løyv og bæra et løyv. Og det som fostertøkker gjør, det avbråder hesten prosesset, og det gjør det beineleis. Og jeg hadde hatt her eisene nækker at hukse om. At eisene tar vi avnakte det, at det sitter etter i en kropp, og det sitter etter, og det er en sår av salene. Og det kan vise seg eisene at jeg har nevnt at ring og samviske har vi nevnt, og skamkjensler og vreie. Her kan være nekk vreie, at nå. Vreie inn av seg selv, vreie inn av det som er nær som har ikke stål under, vreie inn av professionelle, vreie inn av gode. Det kan være sånn nekk vreie som fittler. Og det kan eisen være nekk hætre, og særlig nekk hætre til seg selv. Så at hvordan kunne jeg ha tid, og det begynner ofte å vise seg ganske når kvinnerne har 8 battene. Hvis hun ikke finner fostertøker. Eller når vattnet kanskje har fylt 1 år, eller 5 år, eller 20 år, eller ta jolen kommer, eller ta han høyre en støvsuker som gjør som ta maskiner som frem til fostertøker, eller ta han har bestemt sanger som man spalte, ta han var ved til sjukerhuset. Det kan være alt møvlet som setter det i gang. Og dette her, hvis en kvinne kanskje han kan bli iverbevisst her, jeg føler ikke, jeg tror ikke, huk som heter her mar, hadde vært hent, og til iversted. Men kroppen og heilen minnes til, og det er nek som kan føre i gang. Og det kan vise seg, og i kjensler som man karer vekk, at man kan bli nok så hør etter noe, og man kan bli eisende ordentlig følsom, og man kan begynne at gjøre at imusk som faktisk er skelig for okken. Vi først, det kan være forhold, at man klarer ikke mer å holde en forhold. Det er nekk forhold, en størst prosent av forhold som fer til sånter, vekkende fastetøker. Ofte en kvinner, hun fører et vel, enten du får fastetøker, eller jeg fører fra til. Og hatt det ringeste støver en kvinne kan stande ui. Men ta vise seg en mann, folk som kan sette en større vel til en kvinne, han er heller ikke her etter nå. Ta han er finnes fostertøkker. Ta forhold, dette ofte sunder. Et tjuneband, dette sunder ofte. Det kan være rævlig ringt å bytte det opp. Og hvis en tjun helder sammen, det er en som man sier, det er avsjånlige føyler som ligger her i midtlandherre, som avvirker tære forhold. Folk eisene, de slett ikke kanskje ha forhold at han har fostertøkker. De fører fra en forhold til det neste, at de begynner kanskje som vi sier engelsk, sover rundt, eller ha ordentlig avbrukløse forhold. De begynner kanskje å drukne seg i arbeidet, for at de ikke har samfunn som kjensler. De begynner kanskje at drekke rævlig ytterlig, eller som vi nevnte i fyrstene, som Therese har funnet av. De begynner å ha pånest av anoreksi, eller bulimie, eller de begynner kanskje å bruke russånde.
Det allt möjligt teachna på. Och det kan eisne begynna ringt ha forhold vid sån ekna button ta button kommer satna. Så det har nekva konsekvenser ta en kvinna poinest och hon släpper inte sätta ord på sin poina. Och jag huxar ofta tar man begynna tås om ta poining som filter av fostertöker. Man kan få en ordentlig stark reaktion från folk. Och jag hade till ett tabu ona och till ringt att tås om det, men som Hilda säger, jag hade till helt nej att tås om det. Men jag hade hvis en kvinna begynna att tås som sin sorg och hur hon häver till att man fostertöker. Då begynner hon eisne räkna nek under folk. Det kanske till föräldrar som häver kort henne ut i fostertöker. Kanske till mavren, ett la scheidchen, ett la vinerna som står inte vid henne, ett la en lakten som sätter press av, ett la onkel andra som häver inte giver hon upplysning. Man begynner ordentligt räkna i nek under liv. Så det eisne kanske en grund till vi vill inte tåsa om fostertöker och kvart ta Jerry kvinnor och män. Men jag hade till akkurat tog till så tittningar mycket att vi tar det upp. Och vi tar arbeid som en fälla. Ty faktiskt fostertöker ska ju inte bara kvinnen och det avfall böten. Det ska ju så nek underfolk eisne. Det ska ju okra familjer. Det ska ju okra samfälla. Så att det riktigt nej att hålla det att vi tar det emot att ta det upp. Ja, och det att vi då får en plattform till att kunna snacka om det här. Och det är jag glad för att vi kunde göra det här i IKTUS nu. Att ta lukka som den här vinkeln fram. Den vinkeln om att fostertöka på en annan måte. Så att det här vi Rachels Vineyard, alltså bara namn Rachels Vineyard. Alltså det är det som vi läser i Jeremia 31:15 kan säga Rama höras gråter. Reakul græter i sine bøten som ikke her langer. Det 2000 år siden ta gråter det i sine bøten som ikke var langer. Og det gjør vi enn i det. Enn sitter kvinner og gråter i tar bøten som ikke her langer. Og til her som vi skulle føre inn, og til her som vi skulle få plattform å snakke, en virkelig måte. Och jag huxar om Bernadette faktiskt hon säger det att hon kom kvarjer han säger en kvinna ständer efter vid tomum armen. Ja. Och det är ordentligt talande. Ja. Det säger henne kropp, henne sik, henne sal vet att är man klädd batten. Och hon sörjer och hon släpper inte lov till att sörja. Till för en männen och kvinnorna kunde ta arbete för sina fostertöker. De må få lov till att sätta ord på vad de upplever, hur de har det, hur de huxar om sig själva. Hvordan de husker om ånder, som har vært en parst av hesten her. Hvordan de husker om debattene. Og det ber vi at få lov til å sette året på at man kan komme til det neste sti. Og man kan begynne å sørge. Så det er en prosess. Åren en kvinner eller man kan komme her til at de opplever fyrirgjeving. De må først og fremst kunne navne her debattene. Som et løytel menneske, som var giten, som fikk ikke en chans at livet, som døye. Og eisene så at de kunne sørge. Og ta det har gjort hese tingene, så begynner det ordentlig å oppleve fyrirgjeving. Men det er en hele prosess. Og jeg husker, det er som nekv andre ting man er bensin for å ta om. Før var man bensin for å ta om incest. Man var bensin for å ta om selvmord. Men nu vet vi det, at hvis man vil hjelpe onker som husker om selvmord, man må faktisk lette det ta seg. Før man husker, ja, men hvis det begynner å ta som heter her, så kanskje det dyrke hese kjenslene, og så får det ut og ut. Og det vet at hvis det får ikke lov til å sette året på kjenslene, så er det nekst større vante at det gjør det. Og det er akkurat det samme vi menn og kvinner som påinnes av fostertøker. Hvis det får ikke lov til å sette året på, så sitter det fast i hesten her fostertøker. Og det kan vise seg eisene, og det er særlig, hun tåser om kvinner som har haft 8 tutsje fostertøker, og det er jo forferdelig og akkurat vær, men man blir fanget. Man blir fanget ut av første fostertøker. Og ofte en kvinne blir opp av veien, så hun vil gjerne få et batten, men så tåler han ikke. Og så velger han etter fostertøker. Og man blir fast i en ringras. Og det er bare som Hilda sier, vi at vise miskunn og nøye, at vi kunne ordentlig takke hese mennene og kvinner til oss, så at vi får stekke dette prosesset eisene. Ja, og det som er viktig her til det er at vi øyne tårer selv, hvis vi ikke tårer at sette navn av det selv, så gjør vi det heller ikke øren løyve til å gjøre det. Og hvis vi ikke tårer og gjør menighet og kyrkjon at ta seg om miskunn som er nøye, så
så tar det hesefølelsen, så har vi helt ikke det som skal til for hesefølelsen tårer å komme fram. Og også det vi snakker om at det behøver ikke være kyrkje og samkommer, men det at man ikke tårer å sitte året at det er stedet, og tårer å si, ja, men hva er det egentlig som du gjør det? Vi tar også kvinner sier at det er fortalt om, ja, men jeg halte det for kjørst, og så får det vite, nei, det er ikke for kjørst. Men at det er kjenslene som vi tar, at vi tårer at høyre det, så er om vi en kyrkje, eller om vi er vennen, eller hva vi er, at teka kvinnorna og mennene som pynast og være sart av fosterdøk, at vi må teka det for fost. Det er det som, og ta må vi også tåre av lusta. Tåre høyre til som høyre skal. Og det har vært en prosess også for meg personlig, å stekke opp og så tåre også høyre til pynene som er det mennesker. Og jeg tror at det første som kommer til meg, da jeg hørte om og kom og fortalte meg om fosterdøk, det var at jeg hjelper løse som jeg følte selv. Ja, men hva skal jeg gjøre? Hvordan skal jeg hjelpe deg? Tror som jeg sier, det tar meg henter. Og det er ikke grøva for at til at syrke helter. Altså, allt grundarlag är väck alltså och ta tomrum ta tomma som är här men kroppen är minst kroppen jag kvinnan är minst och mävren östen till som eller papen har kört och en graviditet och ta kommer några tankar på och det har varit stort att åtta till lilla barn och så är det att det första barnen kommer satt med ja och vi bestämmer inte hur såna här känslor är att hur stöld det tror jag vi är så är vi skapt till att skapa vojar. Och det är inte det största som händer oss. Och det har vi knappt inte bort och så stannar vi det här tomhänt. Och vad ska vi göra? Och så självante skulderkänslan och allt det som du in i nu som du grött så tydliga fra. Vad ska vi göra vid det? Og det som vi alltid annet faktisk, det mest tittninga mye sti at tåre at begynne seg å være på. Finne onker man kan ta seg vi, så at man kan begynne tåre. Og jeg husker eisene til ordentlig tittninga mye Hilda, jeg tenker alltid det fram, tror at det dreier seg eisene om hvordan kunne vi, hun tar seg her om hvordan vi kunne hjelpe til som vi gjør gå i, som jeg finner ikke fast. Hvordan kunne vi hjelpe til med å gjøre? Og faktisk, vi har taket opp og tar seg som vi tar seg nå, så begynner man å skilje. Kanske onkel här som lust efter hever anten finns ju fast så själv eller känner till en vin eller en sista batten eller en i familjen som hever finns ju fast så men man tar inte handla man vet inte vad man ska göra man vet helt inte hvis det är onkel kanske som huxar om fast så man du är inte att se men gå över till huxar om konsekvenser have du huxar om hvordan hadde kan komme ræk til for resten av en løyve. Så hvis vi har ikke tidset opp og tås om det, så har vi ikke opplysning. Så har vi ikke møvleiker. At enten få en kvinne som hukser om fasttøker, at hukser sinta mer, eller at roma det som vi der går i, som vi finner fasttøker. Ja. Och det ska helst räna till. Jag minns det nu snackar sin om att jag fick fosterlåt för exempel. Bara att han tal och ta inte några skuldkänslor vi. Men fick jag veta ja men du är så ung, du kan alltid vara ett annat barn och allt det där och så ta jag kom hem så minns det en standard coach någon så säger syster med men Hilda hur har du det? Ungen har spurt mig hur är det? Och jag minns tack och så knappliga alltså hur sårbar jag blev, hur sorgen kom fram. Det är inte det spurs med att det fortalt om att haft det bara haft att du är så rösk och du ska nog för det åter och boja nu och det är nog det som östen som kvinnor vi som har framfastad alltså östen är utsatt för det här vi att allt runt om vi snackar om men hur ser det ut då? Kvar finns den spårningen? Og tar nemlig her, og du fikk meg hukse, åpenbart, jeg har ikke kvart jeg har fasttøkker etterbaten, men jeg minnes selv til jeg var nøytjen år gammel, en liten syster til meg, hun døg, hun var bare 30 år gammel. Og jeg døde rævlig etter at sørge ta, faktisk. Jeg rømte etter i skole så kjøtt som jeg kunne, til jeg orske ikke sørge til mamma og pappa ta, jeg var for ung. Men jeg minnes flere måneder etter nå, bare at jeg så en battenvåken i gøtene. Ja. Og jeg sa onker vi har batten, ta på inn det mer.
Og nu vet jeg det at hun min sorg. Så jeg jo godt nok, hun var bare 30 dager, jeg kjente han ikke bare gjennom min kropp. Men hun var en little sister som vi tar teacher til åkken i min familie. Og bare at sitte en battenvåken ut av gøtene, sette en ordentlig størst kjensler i mer. Og faktisk en kvinne som har finnet fostertøker, hun kan få akkurat de samme kjensler til hun ser en battenvåken. Eller ta vinene til henne få bøten. Eller ta hun må være rundt om bøten. Han kan få en rikve av kjensler fram eisene. Og som du sier, det er akkurat det samme til her, at alle disse kjenslene, og det kunne vi ikke støyre. Og jeg husker vidt navnet nå i samkommer i familie, men jeg har husker nok sånn eisene i siste tøyene, om til og med pedagoger. Jeg hadde pedagoger og lærere og sjukresister, har ordentlig bruk for eisene, at sette seg inn i hesten her sorgene. Tøy at vi vet selv til dem, hvis alkoholisme er i en familie. Det har rævlig store konsekvenser for det familieforhold, for forholdet mellom foreldrene og bøttene. Hvor skulle det være annerledes hvis en fostertøker ligger i en familie? Ja, nemlig. Og her må vi eisene kunne tåre å takke det opp og takle det. Ja. Uten at bli for benchen, uten å reagere, uten å si men dette har man ikke lov til å ta seg om. Eller det har vi rett til, og som vi ofte ender, og det har vi rett til, og så har vi stekket, og så har vi tept munnen til hver nøren, og så slipper man allikevel ikke til det egentlige som det handler om. Og det er nemlig her, jeg har min mening om fastetøker, og det er nok så, men jeg setter dette til søyes. Til jeg møter en kvinne eller en mann som pøynes av fastetøker. Til beint nå til å dreie seg om at møte et menneske som pøynes. Til å dreie seg om at hjelpe til menneske at komme til et sted hvor de kunne oppleve fyrirgjeving og grøying og faktisk oppleve et sunt forhold til sin bøten. Til eisen heter her vi at ikke tåset vi andre folk og livet vi hesten her sorg og pøyne og ringe samkjensler. Ofte eisene mennene og kvinner til benchen for å slippe hese kjensler. Ta hvis jeg slipper hese kjensler, så har vi ikke samband vi mot baten. Ta baten som har vært teaching. Men i Jackne Rachels Vineyard vikeskiftet faktisk, her begynner man å oppleve et helt nøyt forhold til seg baten. Og det er ikke en mer bunden vi självhätre og angre og skam, eller hva det kan nu være. Det er et helt annet forhold til få seg til baten. Til nu har fått jeg mulighet å gjøre seg baten et navn, godkjenne seg baten, skrive til et brev hvis de vil det, og eisene til å oppleve fyrtjeving og grøying, og ofte til å få en tjavere, og til å få en fornemmelse av hva kjen er av battene. Men det er helt andre forhold til de battene. Og til at nå har vi det finnes fri. Så alt dette her, vi gjør folk en ordentlig stor tjeneste ved loveteimen, halt det er, at ta oss om hvordan de har det, ta det på innest av en fostertøker. Ja, det er helt sikkert. Jeg minnes eisen enn for Bernadette fortalte fra en kvinne som eisen var en ytla 4, og hun var salarsjuk, og hun yngste å steppe av et vikskifte, og så var onkel Laknar som helt ikke at hun skulle steppe av et vikskifte til at det for noe at gjøre henne mer sjuka. Og da minnes jeg så han handler eisen om et her vi at Bernadette sier etter ikke arbeid at det, og kvinnan kom av et vikskifte, og hvordan hun fikk grøying, at laknene stod bare og spurte hva det hadde gjort vi henne, til at et vikskifte her, det handler slett ikke om at vi får inn i djupa terapi vi følger, eller vi får at skrive noe svar opp som her. Men nemlig her at man får lov til å sette år av noen ting, man slipper møte noen øre mennesker som har vært utsatt for det samme, at det som er viktigast her til det at det er god som grøy, at det er god som griper inn, og at det ikke blir en, som vi det er også kanskje bensje for at det blir en retraumatisering av tog som er ferdig fram, og det er det helt ikke. Det støy til at det er en støy her som alt kunne være vi. Og jeg har vært et vikskifte, og du har vært et vikskifte. Og jeg vet at det første vikskifte er vi, her var flere kvinner, jeg var Ørlande, men de var kommet fra Ørland om eisene. Og da hit vikskifte eisene, her var eisene flere folk vi, og øtl opplevde grøying. Og man konserter av folk. Man vet akkurat når det begynner at oppleve grøying. Da man ser det annerledes brøytest. Og man har det og tar det tånelige. Og det er særlig at det endelig er hørt.
Endelig kan jeg sette navn opp av mitt baten og sørge mot baten. Endelig kan jeg få fri hvor meg selv og mittelen jeg og gode, og vi kvørst vi med og ånder min liv. Og det er virkelig sterkt kalt det, at oppleve det eisene. Og for meg det er en stor privilegie at kunne være vi og i hestene prosjektet. Og helt sikkert. Det er også et størst privilegium å være en pastor av Vineyard. Og jeg tror vi at Vineyard kommer for å være, og jeg tror vi at det er flere som har langt vært av vikskiftet, og også flere som får komme, at de vil også ta hånd om, så at det blir en sånn ringgras her, altså det er ringene til å sprøye seg, og det er flere kvinner og menn som tårer å vise på en øren omsorgen. Og det visste det, også i Bøy, det var Irland, og også her i Føroyar, at de som, at vi som var sammen, altså fikk noe særlig forhold til oss, og noe særlig omsorgen for hver år, som vi da bruk for. Og jeg hadde eisene til folk som har vært Rachel's Vineyard, til begynner å finne styrke at tåse eisene vi ånder. For nøkker til blir engasjeret i Rachel's Vineyard, ånder kanskje bare hatt her at de tåse vi en konefolk, eller vinfolk som hukser om fastetøker. Det kan være så imisk, men de begynner selv at finne styrke til at bruke det som de har vært rejectene til akkurat godt. Ja, altså, det viser seg at folk det røysast. Ja. Altså det røysast oppåt. Ja, og mest det at han tänkte som brukar som finns det till att botcha sig att det kunde bara frustanda fram och han skammen och skuldkänslan att hon var typen bostor av här i Chadamon. Då vi ska också minnas till det att det som har valt den fastetök det omstående det är speciella och mitt här var jag några lov allt teach några outger som har varit bortar alltså och som vi enkla alltså vi har gjort och så är men händan här outgeren kanske för poängen ganska mer än så det var är och tror är det så viktigt att vi alla samma båt vi anser kvar för outger vi då teach som är bortar så är fyrting för allt. Och det ska stanna helt fast i fyrting för allt. Og eisne vi kvørst man hugsrommen hatt i Bernage Fjærs, men jeg kjenner til kvinner, og beint åren til for til fasttøk og faktisk, jeg sier du sysler, nei, jeg vil ikke ha det. Men det var ikke hørt. Jeg kjenner en kone som var lagt under narkosisk, og beint åren har var lagt under. Hun følte sin kropp, sier nei, det vil ikke ha det. Det var for sent. Det var hun vei under. Jeg kjenner til Bernadette, hun sier, hun vakna, hun øylde til hun vakna, så kroppen begynner å reagere helt kjøtt faktisk ofte. Men jeg kjenner eisene til, Bernadette fortalte åkken en kone, hun var 70 år da hun kom og sin første Rachel's Vineyard retreat. Og jeg tar poinene med faktisk, jeg husker om det nå. Hun sier, kan du øymynde det her, at hun har vært gynsje ved sånne poinene i 50 år. Tøy at hun finner ikke møvleker å være hørt. Og så kommer hun en Rachel's Vineyard vikskiftet. Ja. Og nå begynner han å få et løyt, og han 70 år gammel. Det er ordentlig verkerste høyre, men det er ordentlig triste høyre eisene. Ja, helt sikkert. Ja, det er ordentlig triste høyre. Ja. Og eit kanskje det er ordentlig til mye minne og eisene, tar man gjør en Rachel's Vineyard vikskifte, det er en psykolog og en psykoterapeut som har sett det sammen, og hun har nekk regndom, og det er eisene nekk for lakner nå, og psykiatriker og psykoterapeuter som kjenner til Rachel's Vineyard, nekk for prester som kjenner til Rachel's Vineyard, som stoler undertøy. Så det er ikke bare noe som Hilda og kommer vi. Det er dere som er ordentlig vel prøve av nå. Vi har eisene dere andelige velleire. Her er en prester her som heter Paul Marks, og han var vi, og akkurat vikeskiftet tatt over Hilden her i Føroyar. Ja. Så vi har han vendt okken til. Vi har eisene tatt psykiatriker som nevnte nå, som vi kunne vende okken til hvis det var nøyot. Vi har samband med psykoterapeuter eisene. Så hvis Hilda er her i bruk for oppbakning, vi først eisene onker kommer av Rachel's Vineyard vikskiftet, og da ble vi klar eisene til å ha noen andre ting til skulle eisene arbeide våre vi. Så har jeg vidt ikke Hilda okken etterfra at sende til våre, og anbefatle at jeg fører til en psykoterapeuter og arbeide vi heste her tingene. Ja, helt sikkert. Så vi vet at alle svarene er ikke her, men vi vet at her er en ordentlig stor grøying. Kanskje